Ja, vi alle sammen. Nå filmer jeg de dårlige fotballevnene dine. Ok, rett. Da er det annet, da. Jeg er ikke dårlig, jeg er ganske god. Altid vært veldig god. Kan jeg spille på lyn? Lyn er best. Ok, du var litt flink, da. Ja, jeg var litt flink. Ja. Flinkere enn meg. Jeg vet hvem som er dårlig i fotball. Nei. Se da. Han skreit av deg i sted. Så mottaket. Han har liksom ikke noen ballfølelse. Nå blir de lei av skrik snart, altså.